President. Det ble jo en litt merkelig debatt i dag når næringslivet vårt, bedriftene våre rundt omkring i hele landet, de blør. Bedriftsledere er fortvilet. De ansatte, det eneste de tenker på nå, er om de får et permitteringsvarsel som de skal gå inn i jula med. Og at Arbeiderpartiet og Senterpartiet, sine hovedtalsmenn, bruker da hele sine innlegg på å ikke nevne et av de aller største utfordringene og vanskelighetene norsk næringsliv har stått i noensinne. Ja, det kan man stille seg spørsmål om vi lever i det samme landet. Etter at det nå begynner å lekke ut informasjon om hva lønnsstøtteordningen innebærer, så kimer telefonen min ustanselig. Bedriftsledere lurer på om det virkelig er sånn at man nå legger opp en ordning hvor man skal ekskludere mange kriserammede virksomheter fra å kunne benytte av ordninger, nettopp fordi at man legger opp, hvis det da stemmer, til en ordning der man skal kun søke om lønnsstøtte hvis man velger å ikke permittere noen ansatte. Nå har jeg respekt for at regjeringen skal få lov til å presentere denne ordningen i sin fulle bredde, og Høyre er veldig glad for at finansministeren har svart bekreftende på å komme hit til Stortinget nå, om ikke så lenge, for å legge frem innholdet i ordningen. Og jeg betviler på ingen som helst måte næringsministeren sitt enorme engasjement og sitt ektefølte ønske for å hjelpe bedriftene. Men alle forstår at det er mye armer og bein. Og det man kommer med nå, mest sannsynlig, det vil kanskje ikke være den ordningen som gjør at de bedriftslederne som sitter og teller på knappene og lurer på om det lønner seg å holde folk i arbeid, i aktivitet, og sørge for at utelivsbransjen, restaurantene, hotellene, spisestedene klarer å beholde den kompetansen som har flyktet fra dem de siste månedene, klarer å bevare de folkene sånn at de skal komme seg gjennom de vanskelige ukene og kanskje månedene som står foran oss, der staten støtter opp økonomisk. Men vi skal komme nærmere inn på denne saken litt senere i ettermiddag. Men når det fremste argumentet er ESA, fra næringsministeren sier jeg at det er derfor man ikke kan legge frem en sak i dag, så forstår jeg ikke det, for man kan jo legge frem en sak, og der man også gir beskjed til Stortinget om at man kommer tilbake til ESA-avklaringen. Når næringsministeren også nå bekrefter at man ikke kommer med en lønnsstøtteordning til Stortinget for i samleproposisjonen i januar, altså er det alt for sent. Stortinget bør i dag gi en avklaring til bedriftsledere om innretninger, og om de kan føle seg trygge på at staten stiller økonomisk for å bevare disse arbeidsplassene.